Sånn kan det skje. Så sensitivt et kunstnerisk arbeid at hvis du får latteren, eller forakten, eller får nedlatenheten, da du ferdig. Man var rett og slett ikke vant med å se vanlige mennesker på film. Selv ikke i 1977, hvor vi var midt oppe i sosialrealismen i norsk film, så var det uvanlig å vise fram en middelaldrende norsk kvinnekropp. Man kunne på en måte helt uten problem henge ut en kvinnes rumpe som på en måte noe man helst ville ikke se. Som en helt legitim holdning mot en film. Og det fremstår i dag som en veldig spesiell måte å drive filmkritikk på, da. Og da ødela de filmen slik at den har aldri vært godt sett. Masse folk kom og så den. Da snudde folk ryggen til filmen, for det var flaut å gå og se den filmen da. I samtiden så fikk jo Vibeke Løkkeberg veldig mye pepper. Hud ble jo slaktet av de aller fleste norske filmkritikerne. Hud fikk veldig tung og hard medfart. Men internasjonalt så fikk den jo en annen mottagelse. Den ble jo invitert til Cannes Filmfestival, som jo den mest prestigetunge filmfestivalen. Man klarte ikke å skille mellom Vibeke Løkkeberg som person og som kunstner, og hennes måte å være på, og hennes ganske nådeløse måte å beskrive ting på. Når hun i filmen spiller et incestoffer, så vil jo kritikerne beklages over at hun rullet ut sin offerrolle på lerretet, altså Vibeke Løkkebergs offer. Det ble jo veldig, veldig feil. Det rare var jo at huden, det var jo ingen som snakket om hva filmen handlet om. Det synes de som skrev om den, og som oftest var menn da, det var en mørk film. Det var en film uten humor. Og du kan jo lure på hva humor har med pedofili og overgrep mot kvinner å gjøre. Hud er en veldig heftig film når det kommer til virkemidler. Den er som et knyttneveslag, vil jeg si, når man sitter i kinosalen. Jeg ser en kunstner som vil noe, og jeg ser en kunstner som virkelig forsøker å utforske filmmediet. Og det skal Hud ha for. Og det er ikke så veldig mange norske filmskapere som har gått så langt i å på en måte utforske film og det som Vibeke Løkkeberg i Hud. Når hun har blitt så elsket og utskjelt, så handler det mye om at hun har dyttet på noen grenser. Og det gjør henne ikke til en omstridt person i norsk kulturliv, men jeg vil si at hun gjør det til en av de viktigste. Fordi hun ved å dytte på grensene hele tiden har vist hvor grensene for det kunstneriske rommet går. Løkkeberg har nok vært i en posisjon hvor på en måte navnet hennes har fått leve, men filmene hennes har ikke fått lov til å på en måte bli sett. Og det, den ubalansen der er verdt å kompensere for ved at man oppdager filmene hennes på nytt. Jeg skulle ønske at jeg kunne være flue på veggen under en visning av Hud i dag. Og se liksom hvordan yngre folk reagerer på det. Det har mye forandret seg, men det har likevel ikke forandret seg.